Hei! Ja, du er hjemme, eller? Ok. Medisinene har ikke slitt igjen, da? Sukkersjokk. Der er du! Nå er du her. Ja. Du, jeg har en idé til en låt. Har du lyst til å være med og lage, eller? Ja, jeg og du. Vi har FaceTime. Greit at du er på Ørland og jeg er på Ista, men ja. Det her blir interessant. Drømmelivet vekk framfor TV-en, spalla poker på internett. Den nye restauranten på hjørnet er uansett kun en hai. Vi sitter her med i fred og tenker på det at verden ligger med fang. Ja, her kan de bli til evinnelig tid til jeg henter med meg tvang. Oh, lykke til meg. Kjenner at de siger ut, her i går flatt.